Då ønsker jeg velkommen til webinar nummer to i sårbarhetsserien. Det altså på tema Fetchen. Og det kollega Vegard Gunnarsen og meg og Inge Vista, som helt til på Nina på Lillehammer, som før i verden ble kallet avdeling for naturbruk. Så den bruken av natur som tema i første omgang her. Så da starter jeg, og så kommer Vegard inn etter kort. Her den tidslinjen nærmest, som ble presentert på første webinar. Tidslinjen for gjennomføring av et sårbarhetsprosjekt. Og her ser vi øverst at en startet med det å avgrense ferdselslokaliteten og fokusere på bruk av området. Og så fortsetter en videre med de andre faglige vurderingene når det til en viss grad er på plass. Infrastruktur er ofte det som er med å definere lokaliteten i første omgang. For det å definere lokaliteten, det er liksom inngangen til det hele. I tillegg så starter den også med det å prøve å beskrive den ferdselen som i dag er i området. Og eventuelt den historiske. Og det meste av det vi nå har gjort i dette her sårbarhetsprosjektet er knytt til nasjonalparker og forankret i det at de skal få på plass sin besøksstrategi. Og det betyr at forvaltningen for den enkelte park har hatt planer om hva slags lokaliteter som bør prioriteres. Så det er ofte en inngang, og da er det altså planer om framtid, planer for framtid for disse lokalitetene som vi ser på stort sett. Det å definere lokaliteten er liksom et springgangspunkt for å få ramme inn det vi skal studere. Vi skal ikke vurdere sårbarhet i en hel nasjonalpark eller et helt stort område. Vi skal vurdere sårbarheten knytt til lokaliteten. Da er det ofte også interessant, og da kommer kanskje metoden særlig til sin rett, hvis en skal vurdere, finnes det alternative lokaliteter, alternative traséer, der en kan sammenligne graden av sårbarhet, for eksempel. Det kan være et tema, og det kunne vi godt hatt mer av enn det vi har hatt i de prosjekter vi gjennomfører. Jeg kommer til å snakke en del om når brukerundersøkninger ikke er gjort. For generelt sett så er det et mønster i norske utmarksområder, at brukerundersøkninger ikke er gjort. Nå er det i en stor grad gjort i de nasjonalparkene med undersøk, fordi at brukerundersøkninger har jo vært en del av det å bygge kunnskap om tilstanden i området der disse besøksstrategiene skal på plass. Men normalen er at det ofte er begrenset med kunnskap om bruk, kunnskap som kan dokumenteres. Men det er ikke dermed sagt at det er uro å få fram data om dagens og den historiske bruken. Men en må da vurdere det kritisk det en måtte finne. Jeg skal først si litt om dette her med kvaliteten, for å kalle det det da, på bruk. Hva slags bruk og aktiviteter er det snakk om? Hvem er brukerne og hvorfor er det her? Og det som ligger som en slags baktanke hele tiden, er disse brukerne lett å styre. For på et eller annet tidspunkt så kommer du til det spørsmålet hvis du skal sette i verk forvaltningstiltak på grunnlag av de konklusjonene som sårbarhetsvurderingen kommer opp med. Så kommer Vegard inn etter kort og skal si litt mer om andre måter å få fram data på ferdselen. I stor grad det kvantitative som han kommer tilbake til det senere. Her den modellen som du nå kjenner fra første webinar.
Altså det er møte mellom folk og natur som bestemmer graden av sårbarhet. Og det som nå er oppe til venstre her, som er ringa inn, det er altså ferdselen, som jeg skal si litt om da. Og den, på en skjematisk måte, så kan en gjøre slik som i disse fire boksene her. Vi må få fram noe om typen aktivitet som blir utøvd i området. Hvordan den aktiviteten fordeler seg romlig i terrenget. Når aktiviteten skjer i området, er det sammenfall med hekketid for eksempel, så er det mer problematisk enn når det ikke er det. Og omfanget av bruk, stort lite. Og så er det altså denne her sannsynligheten for eksponering i forhold til natur, som bestemmer graden av sårbarhet. Det kommer det flere webinar om senere. Ja, hva slags data er det en kan finne? Og hvor kan en finne det? Vi hadde store ambisjoner om å få en form for skjematisk modell for å kartlegge bruken og brukerinteressen i et område. En slags standardmal som man kunne fylle i alle områder. Det bruker vi mye tid på, og det forlot vi nærmest etter kort, og gikk over til en mer pragmatisk måte å tenke på når det gjelder det å få fram data om bruken og brukerinteressen i området. Og det en kan si som en slags overskrift på dette her, at vi må prøve å fange områdets særpreg. Det er en slags føring for brukersiden, for veldig ofte så mangler det brukerundersøkninger. Hvis brukerundersøkninger er på plass, så er det været. Det er klart det beste. Men ofte er det ikke slik. Og da er det oppdragsgiveren, som i nasjonalparksammenheng er nasjonalparkforvaltningen. De har normalt sett en bakgrunn for å ha peket ut en lokalitet. Og det er et bilde av hva slags bruk som er der i dag, og at de ønsker at dette skal utvikle seg til. Og så er det en forhistorie. Og den forhistorien må en ikke glemme. Det kan være en tradisjonell bruk her, som stadig er på plass, og som kan være viktig i forhold til det å vurdere, ja, er det noen konflikter på brukersiden her, kanskje, som en må være obs på, selv om en kommer til tiltakssiden. Og ikke kanskje bare mellom bruk og natur. Og da sier jeg søk på nettet, som er første supplering, før i feltarbeid, og ikke minst etter feltarbeidet. Og når det gjelder feltarbeid, så er det veldig viktig, og det har vi klaret å praktisere i så godt som alle områder, at alle tre fagfelt, ferdsel, vegetasjon og dyreliv, er i felt samtidig. Det er så mye å lære av hverandre, og så er det en viktig tilleggsperson eller ressurs som må være med, nemlig lokalkjente. Og det er ofte forvalteren i en nasjonalpark, men det kan også være andre. Og det er da en må prøve å få tak på områdets særpreg. Og det klarer du egentlig ikke før du har vært i felt. Da blir det straks lettere å vurdere hva som er viktige kvaliteter i dette området, også sett fra brukersiden, og hva som er relevant stoff å samle når du er ferdig med feltarbeidet, og kommer i analyse- og beskrivingsfasen. Vi har hatt noen få tilfeller der det har vært veldig interesse for det vi har gjort, og at det har vært tendenser til at det blir faktisk for mange med i felt. Og hvis det da utarter til at feltarbeidet blir en form for kranglearena, så er ikke det nødvendigvis så nyttig for feltarbeidet.
Men det betyr ikke at en ikke skal samle spekter av ulike syn på bruk av et område. Men det er mye du kan få fram i ettertid. Men lokalkunnskapene til området er viktig for å få gjort et godt feltarbeid. Hjelpemiddel i felt. Mange bruker en notatbok. Jeg syns at det kanskje mest nyttige for min del er å bruke en diktafon. Altså et lite en liten lydopptaker. Fordi at ting skjer så fort, og du skal få med deg ting som den lokalkjente sier, og du skal gjøre dine egne betraktninger samtidig som du skal følge en framdrift i feltarbeidet. Så en diktafon er gull verdt, etter min mening. Eller for meg i alle fall. Og så trenger du ikke regnskrive dette i ettertid, men dette er rett og slett en minnebok, eller en lydbok ifra den gang du var i felt, som er veldig nyttig når du skal bearbeide. Og det blir ofte nevnt mange stadnavn, for eksempel undervegs, som kan være nyttig hvis du skal søke på nett i ettertid. Så diktafon er for meg gull verdt. Og så må du også skjønne disse brukerinteressene. Du skal ikke bare registrere det som noe som er ute der. Du må få en forståing av hva er det egentlig som er attraktivt der for brukerne. Og det er særlig viktig hvis du til slutt ender opp med å foreslå tiltak for å endre atferd. Da må du jo kjenne brukeren og skjønne hva som er attraktivt for brukeren, og sannsynlig det at du klarer å påvirke måten de oppfører seg på. Da sier jeg takk i denne omgang, og så overleder jeg ordet til Vegard. Ja, takk. Ja, nå har jo Odd Inge gitt en ramme for ferdselen, og da tenkte jeg skulle si litt om det kvantitative, hvordan man kan skaffe data på bruken i lokaliteten ved å bruke kvantitative data. Og her har vi en eksempel på en lokalitet. Og det som er litt viktig som et startpunkt i forhold til kvantifisering, det er jo at man har et landskap hvor det ligger en del infrastruktur, som veier, parkeringsplasser, informasjonssystem, merking av stier. Det ligger i landskapet som faste elementer, og folk henger seg på det i veldig stor grad. Så det er på en måte utgangspunktet for å få mer kvantitative data på bruken, at man har et landskap med infrastruktur. Og det er da ulike metoder som man kan dele inn i fire hovedmetoder for å bruke som kilde inn i en kvantifisering. Nå har jo Odd Inge nevnt det med brukerundersøkelser, altså det å spørre folk og få kunnskap om bruken, deres bruk og holdninger, preferanser og så videre. Så det gir jo en veldig grundig beskrivelse av brukerne i den enkelte innfallsport. Så hvis det er brukerundersøkelser, så gir jo det en stor dybde i forhold til å kunne forstå hvem det er som bruker landskapet. Og vi har også angitt i håndboka og et forslag til på en måte en beskrivelse av den profilen. Det andre som er en viktig kilde, det er jo ferdselsmønstre, altså det arealmessige, og man kan bruke ulike sporloggere for å få kunnskap om den rommelige utstrekningen. Jeg skal gi et eksempel på Strava her, som er et godt hjelpemiddel for å kunne beskrive den lokaliteten man skal vurdere. Og selvfølgelig det med tellere. Hvis man har en sånn type data, så er det også verdifullt for å beskrive både bruken gjennom sesongen, hvordan det varierer, men ikke minst det i forhold til omfang, da, intensiteten. Og det siste her er jo det at man kan være ute og observere og
Man skal jo gjennomføre en feltobservasjoner i løpet av vurderingsprosessen. Så det å observere og notere og skaffe på en måte litt kvantitative data ved å observere er en viktig innfallsport. Så gjerne starte med å søke på internett, som Odd Inge nevnte. At man får en oversikt over infrastrukturen i området, og det er mange ulike websider som man kan bruke til å skaffe den kunnskapen. Her er det et utsnitt fra ut.no som viser hvor det er merket stier, hvor det er umerket stier, veier og annen infrastruktur, turisthytter og så videre. Så du får en god førstehåndskunnskap da, om arealet. Og så nevnte jeg det med Strava. Det er et veldig verdifullt verktøy. Og man kan zoome seg inn på den aktuelle lokaliteten og se på ferdselsmønstret. Det er litt viktig å være klar over at dette her er på en måte den hovedferdselen i området. Det er gjerne turister, tilreisende, kanskje hyttefolk og folk som er veldig aktive ute i naturen, som er på en sånn type app. Så det er jo en skjevhet i materialet, men det gir et veldig godt bilde over hovedferdselen i området. Og her ser man at det er ikke så mange merket stier her, men ferdselen er ganske kompleks da, litt her. Du får en god oversikt over mønstret av bruk, også da en indikasjon på omfanget. Man ser de stiene som er mest brukt opp til toppen av muren, dette er enabygdsfjellet. Men det er også en del ferdsel som kobler seg på da, fra hovedveien. Og som konsentreres da opp til toppen. Så det er et veldig nyttig verktøy som man kan bruke, og det er bare å logge seg inn på strava.com og opprette en bruker og zoome seg inn i lokaliteten. Så har vi det med tellere. Det er etter hvert ganske mye data fra særlig verneområder på tellere, og det gir jo en veldig detaljert kunnskap om bruken av akkurat den stien man som telleren står på. I forhold til for eksempel dette tilfellet i sesong, altså hvordan den varierer gjennom sesongen. Og i all hovedsak så er det jo varmarkssesongen som skal sommerresoleres. Så da er jo der veldig ofte hovedpartsjern er og i høyfjellet i hvert fall. Men nå gir jeg eksempler fra fjell, det er jo både kyst og skog. Og mye av de samme prinsippene gjelder for de arealene. Men fjell er det veldig mye data, og man kan vise noen eksempler som kan overføres. Da. Men det er litt forskjellig type bruk i de områdene. Og det med tellere er jo også viktig for å kunne dokumentere en trend. Da. Altså, hvordan utvikler denne lokaliteten seg over tid? Er det økning? Er det nedgang? Hvordan varierer det gjennom sesongen, og så videre, fra år til år. Og da er det viktig at man har en teller som står der over flere år og måler en trend. Da. Så her er et eksempel på en teller som har stått på samme stien siden 2006 på dagnivå. Og man ser da hvor dominerende barmarkssesongen er fra år til år. Og det er ganske likt mønster. Og her er også en lokalitet som ikke har noe særlig økning over tid. Da. Og det er også en viktig dokumentasjon, særlig når man kommer tilbake til iverksettingen av tiltak. Så det var noen eksempler på kvantitative data, og vi har jo også utarbeidet en sjekkliste i håndboka for både fjell, skog og kyst, der man kan gå inn og på en måte vurdere de enkelte momentene som vi har dratt opp her nå. Det med infrastruktur, beskrivelse av det, bruken av infrastrukturen. Er det noen spesielle forhold? Altså går folk, er det mye lokal bruk? Går folk utenfor stiene? Er det mye jakt, fiske? Prøv å få oversikt over ferdselen også utenfor infrastrukturen. Og så er det til slutten å gi en beskrivelse av hvordan man ønsker at, eller hvordan planene er for utviklingen av lokaliteten. Er det en attraksjon? Skal man bygge opp med mer infrastruktur, så må man kanskje også vurdere
og sette en teller for å dokumentere effekten da, av alle tiltakene. Men en sånn sjekkliste er i hvert fall ja, en sånn kvalitativ beskrivelse av de momentene som er viktige da, i lokaliteten. Så på ferdsel så er det litt vanskeligere å være veldig spesifikk. Som Odd Inge nevnte, så skal det være en mer kvalitativ inngang til den beskrivelsen. Men at man bruker tilgjengelige kilder for å lage den beskrivelsen. Og jeg håper vi har gitt noen forslag til hvilke faktorer og hvilke kilder man skal bruke da, for å få en oversikt over ferdselen. Som da er inngang for videre sårbarhetsvurdering av vegetasjon og dyreliv. Så, Odd Inge, da sier vi vel takk for oss i forhold til ferdsel, og lykke til!